Alright, hjertelig velkommen tilbake til min kanal, mitt navn er Norvin. Og i dag, folkens, så er vi tilbake med enda mer Clash Royale. Dere er spinnvill etter det spillet her, så det er kjempeartig å lage innhold til dere når det blir godt tatt imot, og dere digger det. Det gjør i alle fall meg som YouTuber som lager underholdning til dere kjempeglad. Ok, så yes, vet du, det har ikke skjedd så veldig mye siden siste gang. Jeg har kommet litt opp og ned i trofé-level, eller opp og ned i troféa. Helt klart, jeg er nå på 1136, jeg var på 1150, tror jeg, rett før recording her. Jeg måtte bare ta litt sånn prøve-match, kan jeg vel si det. Eller kall det. Vi har 7 kroner, jeg tenker vi skal ta og få åpnet opp denne kronekista. Skal vi ta og åpne en gullkiste, skal vi ta og åpne 2 stykker, kanskje 3. Vi får se hvor mye den tredje og den siste koster. Jeg er litt usikker ennå. Men ok, vet du, vi tar og kjører på med en kamp. Vi tar også og gjør det, for nå er jeg gira altså. For jeg har lyst til å komme opp til en, opp i en ny arena. Alright, ok, skal vi se nå. Vi har ganske mye bra kort her nå. Vi startet med veldig mange fine. Jeg skal i alle fall starte med å sette ut en kjempe helt nederst der, så jeg får enda mer eliksir. Ok, han bruker spawnerdekk. Det går veldig, veldig fint. Akkurat nå i hvert fall. Bruker jeg musketer der. Skal vi se. Skal jeg bare sette noen arkeer av her. Kanskje jeg bare får ta den ut veldig kjapt. Det gjorde jeg. Det var kanskje veldig, veldig dumt at jeg gjorde det. Men jeg får håpe at det går bra. Nå kommer den der. Må jeg ta ut noen arkeer med bilene der. Jeg plasserer en heks bak giganten min med spinnista. Ja, ok, jeg skjønte det. Jeg skjønte at han kom til å gjøre det der, så jeg ville egentlig tatt ut en bombe der. Men jeg måtte bry meg om den venstre siden min. For der plasser den selvfølgelig ut en musketer. Ok, men yes, får den her søte... Nei, den søte heksen her får ikke noe skade, men det får litt andre her. Oi, skal vi se her nå? Der, selvfølgelig. Så mister jeg internettet. Det er så teit! Hvorfor skjer det her akkurat nå? Ok, da blir det bare for å bare laste opp spillet igjen, så får vi se hva som skjer egentlig nå. Han har mest sannsynlig tatt ut et tårn, og han er veldig godt i gang å ta det primary targetet, altså det største tårnet mitt. Det vi møter, skal vi se nå, den går raskt og fort ned. Nå er på 9, 8, 7, 7, herregud, det her går ikke bra. Ok, det her går ikke bra. Skal vi se, det var jo selvfølgelig kjempeartig at det her skulle skje under en recording da. Det var jo veldig artig. Det var det jo selvfølgelig kjempeartig. Alright, skal vi se. Jeg får bare ta ut alle dem her nå. Bare ta pilene, så får vi bare ta dem og fjerne dem. Kanskje. Ah, ok. Super. Heksen her fungerer ganske bra. Passer det spinnelse oppe i musketerene, så jeg bare får ta den rett ut. Ok. Skal vi se. Nå et minutt igjen. Klarer vi det her? Det klarer vi ikke. Skal vi se om han fikk det å passe med Valkyrie. Det er veldig, veldig bra. Hvis den gjør det, kan det bare være sånn stille å gjøre det, kompis. Det gjør du ikke. Jo, du gjør det. Ah, tusen takk. Tusen takk, tusen takk, tusen takk. Supert, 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 supert. For da, for kanskje det skjer at planen min fungerer. Ok, så skal jeg pile han. Bare kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom ut. Ah, nice, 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 supert. Ok, halv minutt igjen. Går det her bra, eller går det her ikke bra? Det er det som er spørsmålet. Plass ut en bomber her. Få distrert dem en del. Pass ut en heks. Skal vi kjøre nå? Ok, det klarte ikke. Vi hadde så lite liv på dere tårnet. Jeg fikk ikke med meg at vi klarte å ta det ut. Hallo? Hva skjer? Akkurat nå så spiller jeg en video. Jeg tar litt sommerferie. Skal jeg komme nedover til deg, eller? Ja, det har vært digg. Det har vært digg. Jeg kommer om 3 kvarter, halvtimes tid. Ok, så vi fikk i alle fall ikke noen kroner. Vi fikk ikke tatt noen tårn, så vi fikk ikke noe mer progresjon i denne kronekista vår. Men vi skal ta og prøve en ny match. Vi skal bare... Altså, jeg er målbestemt nå. Jeg har innstillingen på at jeg skal klare å få denne kista her nå, før jeg avslutter recordingen. Ok, skal vi se. Nå fikk vi ikke så veldig mange bra kort, men jeg tror kanskje det kan gå bra. Jeg skal ta og plassere ut en heks nederst på... nederst her på dekket mitt. Ok, en musketer. Den er vel egentlig så å si ganske greit. Jeg skal ta til lakera her. Kanskje det er dumt, kanskje ikke. Og spinne seg. For se, vi bare pusher litt her. Bruker ikke alt mye eliksir. Får bare ta ut muskulteren her. Supert, nå bruker han piler. Ok. Ok, ok. Nå går heksa alene, og det er ikke bra. Det er ikke bra. Hun tåler ikke noe masse. Ok. Så da plasser jeg den bomber for rett og slett ingen grunn. Tok litt skade, men det er ikke mye altså. Det er virkelig ikke masse. Ok, skal vi se. En kjempe, han som sikkert har plasset ut noe bak her. Det er jeg sikker på. Skal vi se, en tønne, noe sånn. Ok, en musketer, vet du. Det er plasset han bak. Det er plasset en skjelettarme. Bare for å ta den han enkelt og greit ut. Lakere av, kanskje. Så får vi kanskje pusha opp her. Mister vi tårnet her, og det vil vi akkurat ikke. Det er nærme.
Ok, skal vi se lakkerene. Nå må dere gjøre skade. Vær snill, gjør litt skade. Jeg kunne ha brukt pillene for å ta ut denne spinnelsene, men jeg tror ikke det har gått så bra uansett. Barbaren kjemper som bare det, men de får det ikke til, altså de gjør ikke det. Skal vi se, nå kan jeg bruke pillene bare for å få ut dem der. Ok, supert. Da har jeg, må bare spare litt rønne. Ah, jeg hater den der altså, jeg hater den der så mye nisser. Ah, det er den tønnen altså. Det er mekkel, det er den nissetønnen. Uff, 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 det er ikke bra, ikke bra, ikke bra. Men vi skal ikke ta bare på at han bruker det, altså, det skal vi ikke gjøre. Ok, skal vi se, spinnelsene går bak, veldig, veldig bra. Nå tar jeg en heks, bare for å prøve å få ut den barbaren der så kjapt som overhovedet mulig. Vær snill, ikke ta ut den der kjempe så fort. Nei, åh. Ok, bomber i midten der, kom igjen nå, kom igjen nå. Nå skal du gå bak dem her i troppene, og så skal du ta ut det som kommer. Ok, pila, det skulle altså, rett og slett, jeg skjønte egentlig at den kom. Men vi klarer fortsatt å ta ut tårnet, det er veldig, veldig bra, det er veldig greit. Plass ut på bara, nå blir vi veldig, veldig lav på eliksir her, men vi har dobbelt eliksir, så jeg tror kanskje at dette kan gå ganske bra. Skal vi se, eller kan jeg plasser ut, fokusere på barbara, det går fint. Nei, ikke fokusere på, nei, ikke miss internettet, kødde du med meg! Hallo, ok, supert. Det der, kompis, slutt med å miste innenettet nå. Jeg vil gjøre ferdig en kamp uten å miste innenettet. Ok, skal vi se, nå er det egentlig ganske avgjørende her. Spasser en heks bak der, bare for å se hva som lurer i det der. Ok, den er grei. Han plasserer ut, ok. Skal vi se her nå, går det her bra, eller går det her ikke bra? Vi fikk ut de troppene. Det er lovende. Nei, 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 slutt da, slutt da, slutt da, slutt da, herregud. Kom igjen, heksa, kom igjen nå, kom igjen nå, kom igjen nå, kom igjen nå, kjør på, kjør på, kjør på. Så er det forbannet bomberen her. Kom igjen nå, kom igjen nå, kom igjen nå. Push på, push da. Ja, det er ikke så mye å pushe på, vet du, det er ikke det. Det er ikke så veldig mye å pushe på. Det er selvfølgelig splittdemsa, det var jo egentlig ikke meningen overhovedet. Men får dem til å gjøre noe skade, får dere til å gjøre noen hundre skade. Gjør ikke det altså skade, veldig, veldig lite. Skal vi se, nå er det en 1006, da er det bedre for meg å angripe det hovedtårnet i stedet for det andre tårnet. Ok, du er slem også, så setter du ut ham der. Du er slem mot meg, kompis. Du er slem. Så har vi ham der, nissen der altså. Slutt med det her. Nei, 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 nei. Ok, nå skal jeg prøve å rekne mot ham der. Bomber, kom igjen, kom igjen, vi må, ok. Skal vi se, jeg må, nei, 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 Fredrik, nå må du kjøpe det her. Dette er ikke bra. Dette er ikke bra. Nå tuller du bare, nå gjør du bare noe tull. Dette var en dårlig kamp, ass. Nå gjør jeg veldig mye dumt. Dette er ikke bra, dette er ikke bra. Nå må jeg skjerpe meg, ass. Skal jeg få denne kronokista, så må jeg skjerpe meg, for dette fungerer ikke. Dette fungerer så absolutt ikke. Jeg spiller fryktelig dårlig akkurat nå. Ikke bra. Ja, han får ikke til å gjøre noe progress, beklager. Han får ikke til det. Han får dessverre ikke til å gjøre noe progress. 3, 2, 1. Han får ikke til å ta det til å beklage, kompis. Beklager. Men det ble uavgjort. Det var det. Han spilte ganske bra. Jeg har spilt, ja, midt på treet, kan jeg vel si. Ok. Ok, fortsatt inn. Jo, en stjerne, kødda. En stjerne, faktisk. En krone. Her er ikke stjerna, men nå mangler vi 2 kroner igjen før vi får det kronekista. Og jeg har bare lyst på et vinn, altså. Jeg har bare lyst på et vinn. Ok, jeg må liksom vinne det jeg taper som jeg har tapt i sted. Eller hvis det gir noe mening. Ja, det gir sikkert noe mening. Ok, Hex, den har 10. Mox, der. Ok. Lykke til, sier han. Skal jeg være hyggelig å si lykke til, og si lykke til oss og sette ut den der. Du er slem, du. Du er ondskapsfull. Du er ondskapsfull. Du er en ondskapsfull type, ass. Du er en ondskapsfull type. Sett ut en luftballong, så jeg skal begynne å deale med luftballongen nå. Står og teaser med ting som jeg ikke har. Ok, kompis. Ok. Skal vi se, nå går denne heksa her alene, selvfølgelig. Ikke bra, ikke bra. Hvorfor er jeg så dum å gjøre sånn her? Ok, skal vi se her nå. Nå går det en ut. Skal vi se. Nå. Ja, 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 ja. Sweet, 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 sweet. Skal vi se, får jeg ut, ok, veldig, veldig bra, artig at den plasserer en horde, for da får jeg ta dem ut, det synes jeg er artig. Jeg synes det er kjempeartig når de bruker en horde, for eksempel en lakkerhorde, eller en skeletten, eller en sånn, skjeletthorde, for da kan jeg ta med pila, det synes jeg er kjempeartig å se på. Det synes jeg er dritmorsomt. Ok, skal vi se, lakkerene tar ut egentlig luftballongen der, helt litt, altså, han gjør det. Han får ikke til å komme seg der, for å si det sånn, lakkerene fungerer fjell til det der, akkurat nå. Så det har blitt veldig, veldig bra triks. Skal vi se, der kjenner jeg lakkerhorden, vet du. Jeg har ikke noen piler. Åh, det er ikke så veldig satisfying å se på likevel. Ok, skal vi se, de klarer sikkert å ta den ut. Jeg plasser ut en kjempe helt til høyre hjørne. Jeg skal prøve på det. Jeg vet at den til venstre har minst lite liv. Men vi prøver allikevel, for jeg tror kanskje jeg har en litt bedre sjanse her enn det jeg har på venstre siden. Nå som jeg allerede har en kjempe på dekket mitt. Skal vi se,
plasser ut en heks. Han synes ikke du plasser ut noe i lufta. Skal vi se, den liker han som plasser ut en pekka. En mini-pekka, ok. Skal vi se her nå, kompis. Hva er ditt neste kort? Hva er neste kortet ditt? Ok, du, ok. Ja, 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 men jeg har en heks bak der. Beklager, kompis, og det fungerer ikke. Han fikk ut kjempen min. Det går helt fint, men den heksa der, den river og den skjær i det tårnet der. Og der ble den utnyttet, og der ble tatt ut. Supert. Ok, kom igjen. Vi beveger oss på nummer to. Nå plasserer jeg to veldig, veldig høye kort. Ok, nydelig, nydelig, nydelig. Kom igjen nå, heksa. Kom igjen, kom igjen, kom igjen. Får to stykker, får to stykker. Ah, det går bra. Kom igjen nå, kom igjen nå, kom igjen nå. Og så må vi være superekker med denne her horden, denne her skjelettarmen min. Ok, kom igjen, kom igjen. Ja da, ja da. Nei, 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 så plasser du ut. Hva er det der for noe kort? Kom igjen nå, har dere en sjans, har dere en sjans? Nei, nei, ja da. Oh, supert. Det er så godt, det er så deilig. Kamp slutt, nydelig. Han sier lykke til meg, sier jeg bra spill tilbake for å være hyggelig. Det er ikke at det er ikke hyggelig hvis jeg ikke sier på starten av matchen, men det er bare at han tar initiativ til å gjøre det. Jeg burde kanskje ta og gjøre det når jeg har spillet kamper. Men, i alle fall, supert. Jeg veldig, veldig kul og grei kamp. Da kan vi ta åpne kronekista. Få litt gull på starten. 314, ok. Det er veldig, veldig mye. Juvelen får 3 stykker. Det er fint. Og vi får lakere hodet. 13 kort av det. Ikke at jeg bruker det. Og vi får villesnitter. Ah, super. Det mangler ett kort det. Ett kort. Ett kort. Og vi mangler en del kort til kjempen. Jeg må få opprettet denne kjempen her. Og ridder bruker jeg ikke, men jeg stikker ned til kortene her. Ok, skal vi se. Vi skal ta åpne gullkista her. Her får vi 107 gull. Nydelig. 5 kort av dere bomberkortet. Nydelig. Minipokka. Minipokka får vi ikke til å oppgradere nå. Ah, jeg bruker den ikke, men jeg har brukt den litt innimellom. Så kanskje kan være at jeg bruker den en eller annen gang. En vakker dag. Skal vi se, vi tar og åpner den her. Får vi se hva vi får der. 106 gull, supert. Litt piler, det er godt. Lakea, nydelig. Spinnissa. Og så får vi gravsten. Ah, det trenger vi ikke. Skal vi se, hvor mye koster det egentlig for den her? 48. Ok, jeg offrer meg for recordinga. Jeg gjør det, vi tar og åpner. Jeg bruker 48 juveler på her. Jeg har ikke satt inn noen penger i det hele tatt på dette spillet her. Jeg har spilt alt dere er forbundet av. Ikke bytt en eneste krone. Så det er litt dyrt for meg å gjøre det her. Men det går fint. Jeg ønsker å la god underholdning. Og hvor mye det koster, det spiser så mye rolle. Men yes, skjeletta og vil... Ja, vi kan oppgradere villsminutter da. Supert. Det er ikke at jeg bruker den heller, men jeg synes det er bare kjempebra at vi får til å oppgradere den. Det synes jeg er kjempeartig. Jeg har faktisk veldig lyst til å bruke den nå, så skal vi se her nå. Vi skal ta og replace. Hva skal vi ta og replace? Vi prøver å replace den der, så får vi se hvordan det går. Yes, supert. Veldig, veldig kult og veldig, veldig bra. Så vet du, da må jeg si tusen hjertelig takk for at du så på episoden her av Clash Royale. Dere digger det, og det har vært kjempekult om du kunne ha vist dette med å klikke igjen en like. Ta gjerne og legge igjen en kommentar om videoen her. Ta gjerne og klikk på abonner-knappen, så får du ta og følge meg på Facebook, Twitter, Instagram og Snapchat. Linka, det kjører på skjermen akkurat nå, kompis, så du får bare ta og gjøre det. Du finner også linka og brukernavn i beskrivelsen, så ta gjerne og gå ned og følg meg der. Det har jeg satt stor pris på. Så får du ha en riktig fin dag videre, så snakkes vi i morgen med en ny video. Ok? Ha bra!